4. oktober styrta et privatfly i den brasilianske delstaten Mato Grosso. En video viser propellflyet skjene over rullebanen før venstre vinge treffer bakken. Og det er usikkert hva som forårsaket ulykken, men politiet har startet etterforskning av saken. Flyet skal ha eksplodert som følge av styrten, ifølge Camera One. Piloten og en flyplassarbeider ble fløyet i luftambulanse til sykehus, men livene deres sto ikke til å redde.